Og det er den regelen som aldri blir overholdt. Det er nesten umulig. Dette er første hånd, hand for hand. Kast til Leine. 6-3 ut, UTG pluss 2. Han kaster. Kjos med 10-2. Han er borte. Ulstein. Dame 6 ut i cutoff. Jeg liker at han gjør et lite forsøk her, Olav Ulstein. Dame 8 for Rikardsen på knappen. Han har kastet. Monica Vaka. Knekt 10. Og det er Suit i Lilleblin. Hun kan jo sette press på Ulstein på steinbobla. Og her kommer det et 3-bet. Fin kandidat dette her for Vaka. Med tanke på situasjonen. 3-beter for kast fra Johansen. Tilbake til Ulstein. Har jo samme suit som Vaka, det vet han ikke. Er jo foran med damehøy, det vet han ikke. Han gjorde et lite forsøk han med dame 6 på å stjele. Dette er ikke han, det er Johansen dette her. Kan vi få se Ulstein på andre siden? Her er Vaka. Ulstein sitter da til venstre utenfor bildet her. Vår venstre. Har ikke kastet ennå. Koster ham 65 000 å syne. Ja, beklager, skulle gjerne sett han i bildet akkurat nå. Der har vi mannen, takk. Endelig noen som hører på meg. Ja, du skal vel ikke rote deg inn i noen nå. Vi vet at du har beste hånda, Olav. Men det er på steinbobla, og det er mot en av de få spillerne som kan slå deg ut av turneringen. Ja, du vil ha posisjon etter flopp. Men kanskje det ikke var det han tenkte på i det hele tatt. Han skal slå over tilbake igjen, og dette virker jo kruttsterkt av Olav André Hofseth Ulstein. Og da må jo Vaka bare gi opp. Han 3-better 105 000, han 4-better til 290. Koster Vaka 185 000 å syne. Han spiller tilbake på Norgesmester Monica Vaka. Totalt fryktløs, og hun er Norgesmester i heads-up til og med. Dette er det tøffeste spillet jeg har sett i turneringen til nå. Altså main event. Men se på Vaka, hun har ikke kastet ennå. Ja, dette er, det er bobledynamikken. Og det gjør det jo enda mer imponerende at Ulstein 4-better. Men se på Vaka her da. Skal hun gå over igjen? Monica Eilertsen Vaka, jeg kommer aldri til å sette meg på et bord med deg igjen. Da tar jeg heller sit-out, for hun går over. Hun 5-better. Og da må Ulstein kaste, han gjorde, nei, hun synte, og ikke greit, da tar det tilbake. Og så flopper hun bunnpar med åpent striddrag. Ulstein har treff på en dame, Vaka tjekker. Ok, hun gikk ikke over, men jeg tror fortsatt ikke jeg kommer til å sette meg på bord sammen med Vaka noensinne igjen. Og minner om at det er Ulstein som er i fare for å ryke ut her. Vaka har åpent striddrag og treff. Ulstein har andre parre etter at Vaka synte hans 4-bet.
Og dette er jo en forferdelig situasjon for Ulstein fortsatt. Men det er han som har initiativet nå. Det ligger 612 000 i midten. Og han skal by 250 000. Byr ganske spott. Vaka med striddraget, med treff. Og situasjonen hvor hun kan sette press på Ulstein for turneringslivet. Men Ulstein virker jo kruttsterk her, sånn som denne hånda blir spilt. Hun klarer ikke å sette ham på, altså, treff på dame her. Hun må jo sette ham på, altså, de beste hendene, S-konger. Selvfølgelig også damer, S-konge. Men så spørs det da, hvor mye historie har de? Men hun vet jo at hun har vinnere mot alle de nevnte hendene med det åpne striddraget. Han kan ha S-knekt. Og da drar Vaka veldig tynt. Jeg tror hun i hvert fall kommer til å syne her. Og det er det hun gjør også. Og se på reaksjonen. Nei, hun setter ham all in! Hun hadde sjetonger i hånda, sa verbalt all in. Og Ulstein, nå må jo du kaste. Du sitter der med andre paret. Og Vaka virker jo like sterk for deg som du virket for henne frem til akkurat nå. For nå vet jo Vaka at du har ikke en av disse aller, aller sterkeste hendene. Men det er jo plaskevått bord da, med alt som finnes av drag. Og Vaka har jo nettopp et av de dragene i striddraget. Men som sagt, det kan være ferdig stridd der også. Nevnte S-knekt Ulstein sitter jo og tenker over det. Det er hender som Vaka kan ha. Hvor han drar dødt. Vi vet at han er foran akkurat nå. Det vet ikke Ulstein, og det er for turneringslivet. Det er på steinbobla. Kaster han nå, så er han garantert 1310 euro. Han har fortsatt såpass mye sjetonger igjen. Ja, er det sånn at han aner at han er foran her? For han er jo det. Men sett fra hans perspektiv så vil det jo være... Altså... Hva er det du slår her da, Ulstein, med andre paret? Du slår nettopp noe sånt som Vaka har. Men det er jo nesten umulig å sette henne på det også med tanke på hva som skjedde før flopp. Og se her, gliser han litt grann. Nå tipper jeg at alle de andre bordene i etasjen under sitter og venter på nettopp dette bordet. For denne hånda har tatt litt tid. For turneringslivet. Klarer du å finne det synet her? Ja, du er foran akkurat nå. Vi ser jo... Altså, på prosentene her, det er jo nesten en coinflip. Vaka har 48%, Ulstein 52%. Dette er det bare vi som vet. Det vet jo ikke spillerne, de vet jo ikke hvor de står. Men at Ulstein tenker så lenge med andre paret. Han lider nå. Du er foran, Ulstein. Jeg skjønner ikke hvordan du i det hele tatt klarer å tenke at du kanskje er det sånn som denne hånda har blitt spilt fra Vaka. Men du gjør det, du skjønner det. Og det sier litt
om hvor dyktig denne mannen her er. Hadde jeg sittet i Ulstein sitt sete, så hadde jeg kastet for lenge siden i denne situasjonen. Men han, det er et eller annet han enser, som ikke jeg gjør det. Som jeg ikke gjør. Men nå heller det mot kast. Sitter og mumler litt for seg selv. Han har en følelse, det er det jeg har fått ut litt av essensen, det han sier. Han har en følelse. Og så sier han også at det er så dumt å ta et hero call på TV, sier han. Se på Vaka da. Hun svelger, hun vet jo at hun er bak. Og så kommer... Kaste? Er det kaste? Det er kaste. Han kaster beste hånda. Monica Vaka, hun presser bort. Olav Ulstein får ham av den beste hånda. Men jeg tror Vaka hadde blitt veldig overrasket hvis hun hadde sett nettopp hva Ulstein hadde og hva han satt og tenkte så lenge med.